Her på St. Croix-huset skjer det masse gøy. Bli med meg og se hvordan vi gjør klar vegetarbuffet og rigger til konsert. Vegetarbuffeten vår den er veldig populær, og det er av mange gode grunner. Man blir inspirert til å spise mer grønt og vegetarisk. Det er mange forskjellige smaker, mange forskjellige retter fra forskjellige deler av verden. Vi pleier alltid å gi artistene vegetarmat. På backstage, for vi er jo ren vegetarkafé, så vi pleier liksom å... Akkurat når de kommer, så får de ofte noe sånn påsmurt og fruktfat og kaffe, og så får de lov å spise på buffet, da. Da er vi på vei til Lillesal, hvor det er konsert i dag. Det er Tim og Christian som jobber med lyd og lys. Og så har vi satt ut barbord og venter nå på lydprøver. Det har vært en hektisk dag her i dag, men nå gleder vi oss til konsert.